På Røde Kors-senteret Merke i nydelige valdress, og vi er så heldige å ha hatt strålende sol nesten hele tiden. Det som betyr veldig mye for minoritets- eller flere kulturelle familier, det er integrering, inkludering, ikke minst ha mulighet til å bli kjent med norsk kultur og natur. Ikke alle har den mulighet til det, både økonomi, sosial og i sammenheng alt. Jeg har valgt å bli frivillig i Røde Kors, fordi jeg synes det er en veldig fin ting det her med at alle familiene får ferie og gode minner sammen gjennom ferie for alle i Røde Kors. Spesielt viktig for meg er det at barna skal komme tilbake på skole, og alle skal ha noe de kan fortelle om. En god opplevelse de har hatt, eller jeg har kjøtt pil og bue, at de har noe kjekt å fortelle alle i klassen som gjerne har vært på andre ferier og andre steder med sine familier. For meg så har det vært veldig viktig å få med meg erfaringer, og bli litt mer kjent med andre kulturer også, og meg selv, egentlig. Så både for meg og andre. Så, ja. Vi har vært nede på bryggen med alle barna og familiene. Vi har badet, vært i kano og rodd som bare det. Vi har vært på forskjellige typer brett. Det er tråkkebåter her, det er all verden å finne på. Ja, vi har jo også hatt et sånt rebusløp som vi kalte for Trollstien, hvor vi skulle svare på forskjellige spørsmål, og det var egentlig veldig gøy. Og så jobbet vi også med teambuilding, hvor vi gjorde ulike aktiviteter hvor alle måtte samarbeide, og det var så fint å se at alle kunne jobbe sammen selv om de ikke var fra samme familie. Så det var veldig, veldig fint. Og nå har vi akkurat kommet ned fra vikingleiren, hvor det var pil og bue, det har vært øksekas, det var pinnebrød. Å, det var så godt det, ja. Ja, og masse forskjellige aktiviteter med pilkast og armbånd, ja. Kastet på ballonger har vi jo, det synes jeg var veldig gøy. Ja, det var veldig mye forskjellig og kjekt. Så det var kjekt å se alle familiene der få utfordret seg litt og kjenne på den mestringsfølelsen. Ja, og det er minst like kjekt på voksne som det er på barn. Det merket vi. Absolutt.